Hvis du tar voksenagronomutdanning, så har du et godt valg for din egen del og for gårdens fremtid. Jeg heter Kari Anette Austvik. Jeg jobber som leder på landbruk i kommunene Lesja og Dovre. Jeg tenker at voksenagronomutdanninga egentlig er en investering både for deg selv, for dem rundt deg, familie og unger, men også for de kommende generasjonene. Sånn helt opplagt så handler det om at du selv skal få økt kunnskap, og du skal få nye kontakter, mennesker som du ikke har møtt før, som kanskje driver med noe annet enn det du gjør selv. Og sånn at du kan lære og få tips og råd om. Og det er kontakter som du kan ha gjennom hele livet. Det handler om å gjøre de her smarte valgene. Og hvis du har kunnskapen, så har du et skikkelig godt grunnlag for å ta de her gode valgene. Som handler om dagens drift. Det kan være fôring av dyr, stell av dyr, krav til oppstalling av dyr. Hvordan du tar vare på skogen, hvordan du driver økonomien på gården. I det hele tatt at du er en god driftsleder. Så gir det å faktisk ta utdanning en opplevelse av mestring. Og den mestringsfølelsen, den er så viktig. Den er så viktig for deg selv, og den er så viktig for dem rundt deg. Hvis jeg skal gi noe råd til fremtidens bønder, så må det være å være nysgjerrig, og styrke seg selv og den kunnskapen man har, gjennom å få teoretisk kunnskap, men også kunnskap gjennom å utvikle seg ferdigheter, og ikke minst å utvide nettverket sitt. Det å få den ekstra kontakten, det betyr så utrolig mye egentlig for hva du selv klarer å prestere. Jeg tror det viktigste er den motivasjonen det gir, men også det tipsene og rådene, at man kan dele maskiner, redskap, dele kunnskap og være hverandres inspirasjon. Gårdbrukerne er jo så viktige her i Nord-Gudbrandsdalen. De er jo, kanskje det spør du meg, så er de det viktigste. For det er de som sørger for liv i bygdene våre. De sørger for at vi får mat i magen, sørger for at jordene blir holdt ved hevd, og skogen blir holdt ved hevd. De er kjempeviktige i lokalsamfunnet våre. Så tusen takk til dere gårdbrukere som står på morgen og kveld for å produsere mat og for å sørge for liv i bygdene våre.